Heisann, folkens! Dette er en informasjonsvideo om vår kanal, Ocelot. Denne videoen er for det meste kun om... for å informere dere om hvilke planer vi har lagt for fremtiden. Når jeg sier vi, så mener jeg... ja, vi. Det er ikke bare meg, det er også Kevin. Whee! Hallo. Kan ikke du fortelle litt om planene vi har lagt for fremtiden på kanalen? Vi tenkte jo da å lage Let's Plays, hver for oss. Kanskje noe Park Cribs, at vi skal lage vår eget Minecraft hus. Minecraft Cribs, ja. Ja, og ja, det er vel det, ikke sant? Og så noen tutorials. Vi har tenkt på å lage en woman tutorials. Alle tutorials under ett minutt, liksom. Vi skal klare å lage, la oss si, en pistendør på under ett minutt. One minute tutorials. Ja, det er flere forskjellige serier vi har tenkt å lage. Men dette er i fremtiden så klart, siden... nå er det sommerferie. God sommerferie alle sammen. Og vi har tenkt at jeg skal snart dra. Og jeg vet ikke om Kevin. Skal du dra snart? Ja, jeg skal dra om... jeg tror om 2 uker, kanskje. Og jeg drar på mandag. Vi filmer dette på lørdag, men dette er som sagt, det kommer kanskje første videoen om 2 uker, 1 uke. Det ser ut som Kevin har lyst til å lage video. Ja. Mens jeg er borte. Men i hvert fall så kommer det videoer og ferier. Så det er bare, hvis du er tålmodig, så får vi se. Men det var egentlig alt vi skulle si. Var det noe mer, Kevin? Ja. Var det noe mer? Nei, bare vi blir drept av spiders og skeleton. Ah, et halvt hjerte har jeg. Ah. Ja. Okay. Men, see you next time.